video til. Jeg må bare fikse noe. Ja vel, vi har skjermes der, og vi er med hodet. Daffy Crazy Green! Oh, if you can look, oh, it's Daffy Crazy Green! Oh, my. Og her er vi på min bruker. Ja. Jeg er på min bruker. Vær så snill, abonner. Ja, jeg er veldig dårlig. Men... Ah, så logo av. I am so lonely. Nei, det er jo folk her. Ja, og så logger du av. Jeg elsker sånn her. Du, og så trykker vi... Så bare... Jeg må gå og sange igjen. Så går jeg bare nær. Du. Er det klubbmøte? Jeg hadde lagt klubbmøte deres. Jeg hadde litt her, alle tre her er på klubb, og så på klubb i lag, og... Ok, klimaklubb. Og så skru over lyset. Ok, det var ikke snilt. Dette er artig. Fjusi. Au. Jeg tror jeg joiner de her. Det er begge som hester her, så ja. Så. Du vet hva? Vi må slutte ikke nå. Nei, ikke enda. Jeg skal bare skrive noe. Hei. Hei, hei. Jeg skrev hei, hei, hvis ikke dere kan se det. Fokusere da. Ja, det er veldig lyst, for jeg vet ikke hva som går opp skjermen min, men det er litt sånn ødelagt. Nei, jeg viser. Ok, jeg skal ikke vise det. Hun bare skifter litt. Nei, ja, skifter. Men ikke foran deg, Lotte. Nei. Lotte, da. Du må ikke skifte mitt foran kamera. Ok, her er Friser. Og her er Luciana. Ok, jeg er veldig. I morgen. Ja, da har vi. Det er jeg glad for. Det er jeg veldig glad for. Jeg beskriver noe. Men du sier så ikke... Du vet at du sitter den gangen. De er veldig aktive i dag. Åh, du vil ikke hoppe. Definitely crazy. Big repetition. Got a big repetition. Du tar meg veldig varm, eller det jeg bruker som putter. Det var ikke gøy. Du. Sorry at skjermen min er så mørk, men hun... Solvei skrudde av lyset og skrudde. Hun skrudde litt. Hun tok lyst bare og skrudde den. Jeg skjønte. Ok, men hun er litt sur nå, så nå må jeg avslutte videoen. Nei. Ha!